svinaktig bra koreografi I samarbeid da med Silje Ravnes. Nei, jeg sier ikke da. Tusen takk. Hvert trinn hennes. Da har arrangøren også gitt meg kostymer I dag, som det det som da I Sørnadal kalles gode dansesko. Jeg tror ikke jeg skulle ansette bak for en gitt, ordentlig. Du får til at alle sammen blir på dansen. Det alle reiser opp, skal jeg bare vise trinnene først der. Det ikke så vanskelig det. Det skulle være noe som alle får med seg.